Jeg heter Tonje og bibliotekar ved Fredrikstad bibliotek. Dette luke 24 i julekalenderen, og jeg skal fortelle et finsk eventyr som heter Den gamle julesangen. Den gamle julesangen. Der kom det en som slepte seg fram langs veien. Det småregnet, og han frøs. En kjøttmeis satt med oppblåste fjær på en bjørkekvist. «Hvem du som sleper deg fram?» spurte den. «Det den gamle julesangen», svarte vandringsmannen. «Alle har glemt meg.» «Kan du synge meg, lille kjøttmeis?» «Jeg? Nå jeg hes i stemmen, og julesangen bryr jeg meg ikke om. Det vårviser jeg liker.» Og kjøttmeisen fløy sin vei. Den gamle julesangen gikk trett videre. Da møtte den en rik forretningsmann. «Jeg en gammel julesang. Du kunne meg godt da du var liten. Kan ikke du synge meg?» «Selv om jeg har kunnet deg en gang, så gjør jeg ikke det lenger. Klangen fra kasseapparatet den vakreste sangen jeg vet om. Gå din vei. Jeg har ikke tid til prat. Jeg må tenke på julesalget.» Den rike forretningsmannen gikk sin vei. Sangen fortsatte videre. Det blåste kaldt gjennom de tynne klærne. Så møtte den en travel frue. «Du for en somlepave?» sa fruen. Hun kunne ikke fordra at ikke alle hadde like travelt. «Jeg en gammel julesang. Moren din pleier å synge meg. Du husker meg nok. Kan ikke du synge meg?» «Akkurat som jeg har tid til å synge julesanger nå, like før jul. Jeg må ha storrengjøring og salte juleskinke og bake julekaker og lute fisk og stryke juleduker og rulle og polere og skure og tørke støv og...» Og mer hørte ikke den gamle julesangen, for den travle fruen var alt langt vekk. Regnet holdt opp, det stivfrøs på bakken, og kullen begynte å bite, men enda vandret den gamle julesangen rundt og lette etter noen som ville synge den. Da møtte den en berømt dikter. Den gamle julesangen ble glad. «Jeg en gammel julesang», sa han til dikteren. «Du husker meg sikkert. Kan ikke du synge meg?» Dikteren stanset. «Jaså, en gammel julesang? Men som du ser ut, du jo full av rim, og så kjedelig. Som om jeg ville synge noe slikt. Jeg, en berømt dikter, helt moderne. Dette min favorittsang.» Og dikteren begynte å synge. «Og reven rasker over isen, og reven rasker over isen, og reven rasker over isen.» Den berømte dikterens stemme forsvant i det fjerne, for den gamle julesangen løp sin vei så fort den kunne. Bedrøvet satte den seg så på trappa til en liten stue. «Jeg kommer vel til å dø. Ingen husker meg eller vil synge meg.» Da kom det en gammel kone på stien. Hun gikk og lærte et lite barn. «Se der, mormor, det sitter noen på trappa vår», sa barnet. Mormor så med de gamle slitte øynene, og selv om hun var nesten blind, kjente hun den gamle julesangen igjen. «Det jo den gamle julesangen», ropte hun. «Det var mormor som lærte meg den, og hun hadde lært den av sin mormor, så gammel den.» «Syng meg, vær så snill», ba sangen lavt. Den orket ikke mer. «Men kom inn», sa kona, og sangen gikk inn i den fattige, varme stua. Kona begynte å synge med svak og sprukken stemme, og den lyse barnestemmen falt inn. Og den gamle julesangen var ikke lenger en grå og fillete stakkar, men klar og strålende med kappe som skinte i glansen fra stjerner og lys. Og det var som om taket løftet seg på den vesle stua, og sangen bredde seg ut, og tonene skyndte seg fram over den mørke og triste jorden. Og hver som hørte den glemte travelhet og bekymringer, og tok til å synge med sin barndoms gamle julesang.